Gleder oss til. Vi har fem jenter fra Tønsberg Titans, fem cheerleadere i lånt utstyr for anledningen. Vi har Marita. Stor applaus for disse jentene. Vi har Trine. Vi har Anette. Vi har Ida Katrine. Og vi har Marit. Gi dem en skikkelig applaus. Impossible. Da sier vi takk til fem sportjenter fra Tønsberg Titans. Da skulle det etter planen vært fallskjermhopping nå i pausen, men de måtte melde avbud pga. for mye vind. Men vi har en annen overraskelse til tilskuerne. Hvis dere ser på programmet deres, så står det et siffer øverst på det. Og da skal vi lodde ut en bil.